Så tror du virkelig at det mulig? Or is that just something people like you say to people like us to try to get us to do something? Eller det noen ting som mennesker sånn som deg sier til folk sånn som oss for å prøve å få oss til å gjøre noen ting? Do you really believe it's possible Tror du virkelig at det mulig for one person to make a difference? for en person å gjøre forskjellen? Good question, huh? Det et kjempebra spørsmål. Do we really believe that? Tror vi virkelig det? Now, if I was to ask for a raise of hands tonight, Om jeg skulle be om at noen skulle løfte sin hånd i kveld, which I won't, og det skal jeg ikke gjøre, but if I did, men om jeg gjorde det, most of you would raise your hand because it's not a response, it would be a reaction, and there's a difference. så vil de fleste av dere bare løfte hånden fordi at det blir mer ut av en reaksjon, mer enn et hjertets gjensvar. It would be like me asking you, do you believe that Jesus could return at any moment? Og det vil være som å stille spørsmålet, tror du at Jesus kan komme tilbake når som helst? Now, most of you would say yes. Og de fleste av dere vil si ja. But if you really believe that Jesus could return at any moment, Men om du virkelig tror at Jesus kunne komme tilbake når som helst, would you be sitting here listening to me? vil du da sitte her og lytte til meg? I don't know. Jeg vet ikke. See, because when you really believe something is true intellectually, Fordi at når du virkelig tror at noe er sant intellektuelt, your life will reflect that belief. så vil ditt liv reflektere hva du tror på. So you can say you believe something, folks, all you want. Så du kan si at du tror på noen ting, alt det du vinner. But if your life doesn't reflect it, Men om ditt liv ikke reflekterer det, you really don't believe it. så tror du virkelig ikke på det. So he asked me, Så han spurte meg, do you believe one person can make a difference? tror du at et menneske kan gjøre en forskjell? Now, I've taught Old Testament for years. Og jeg har undervist i Gamle Testamentet i mange, mange år. Taught it in a couple of Bible colleges back in the States. Jeg har undervist på et par bibelskoler i statene. So obviously most of my study is in the Old Testament. Så det meste av studier som jeg har gjort er i det Gamle Testamentet. I told that pastor I'd get back to him Og jeg sa til den pastoren, jeg gikk tilbake til han, because I didn't want to give him the standard answer. fordi at jeg ikke ønsket å gi han et standardsvar. I was studying for a class about a week later in New York. Og jeg studerte, for jeg skulle ha en forelesning cirka en uke senere i New York. And I don't know if this has happened to you or not, Og jeg vet ikke om dette har skjedd med deg eller ikke. but you can read a text 100 times. Men du kan lese en tekst 100 ganger. You can understand it. You can look at it homiletically, hermeneutically. You can look at it any way you want to look at it. You'll have a basic working of the text. Og du kan se på denne teksten frem og tilbake, lese den og studere den og virkelig gå inn i den. But there's another time when you can read that same text and it just sounds different, doesn't it? Men det er andre ganger der du kan lese den teksten og så høres det annerledes ut. Sounds different, looks different. There's just something that connects at that point. Det høres annerledes ut, ser annerledes ut, og det er bare noen ting som kobler akkurat i det øyeblikket. I was reading this Og jeg leste dette, and it just connected. og så bare koblet det. I called that pastor back. Og jeg kalte på den pastoren, fikk han tilbake We igjen. talked on the phone for about an hour. Og vi pratet over telefonen i en times tid. I believe I helped him. I think I did. Og jeg tror jeg hjalp han, i hvert fall det er det jeg tror. And it was out of that conversation that this message came. Og det var ut av den samtalen så dette budskapet kom. I hope something that I say tonight Og jeg håper at noe av det som jeg sier i kveld will make sense to you. vil låte bra for deg. I want you to open to the book of Numbers, chapter number 16. Jeg vil at du skal slå opp i 4. Mosebok, kapittel 16. Book of Numbers, the 16th chapter. 4. Mosebok, 16. kapittel. I'm not going to read a text per se, Jeg skal ikke lese en tekst, but I want you to hold your Bible open on your lap, so when I call you to look at something, you can look at it quickly. men jeg vil at du skal holde Bibelen din åpen i fanget, så når jeg ber deg om å se på noen ting, så kan du raskt finne det der. While you're looking for it, I want to give you just a little bit of history without being boring, but I need to set this up for you. Eller du kan bare se på det, og så skal jeg gi deg litt grann historie uten at det skal bli kjedelig, men jeg må gi deg en liten setting for det hele. The children of Israel were complaining again. Israels folk, de klager igjen.
That's what they did for a living. Det var det som de gjorde for å liksom holde livet gående. They were Pentecostal before there was Pentecost. De var pinsevenner før det fantes pinse. No matter what God did for them, they didn't like it. Sett hva Gud gjorde for dem, så likte de det ikke. Many of you know the history. Og mange av dere kjenner til historien. They didn't like the food. De likte ikke maten. Didn't like the leadership. Likte ikke lederskap. Didn't like their clothes. Likte ikke klærne sine. Didn't like the water. De likte ikke vannet. There really wasn't much that they liked. Det var ikke så veldig mye som de likte. And there have been several little kind of mini revolutions, little insurrections amongst the people. Og det hadde vært flere sånne små hendelser, ting som hadde skjedd blant folket. And if I say something tonight that connects with you, you may want to study this more. There's a lot in this 14th, 15th, 16th chapter. We're not going to exhaust it, but there's a lot there. Det veldig mye i kapittel 14, 15 og 16, og det noen ting som bare tenner i ditt hjerte, så kanskje du kan studere det litt mer på egen hånd selv. But at this particular point, Men på dette spesielle tidspunkt, the children of Israel wanted to overthrow the leadership because they didn't like what the leadership was trying to get them to do. da ville Israels folk, de ville ta og så gjøre seg av med lederskapet, fordi at de likte ikke det som lederskapet holdt på med å gjøre. Now the leadership, as you know, was Moses and Aaron. Og lederskapet, som du vet, det var Moses og Aaron. Moses and Aaron were trying to extract a level of spirituality from the people, and the people didn't want it. Moses og Aaron prøvde å liksom ta ut en viss åndelighet ut av folket, men folket ønsket ikke også å gjøre det. So there had already been this kind of revolution, and the people were trying to overthrow Moses and Aaron. Så det var masse brytninger der, og folket de prøvde å få vekk Moses og Aaron. So you've got 3 million people out here. Så du har 3 millioner mennesker der ute, You've got Moses and Aaron up here. og du har Moses og Aaron her oppe, The people are going to get rid of the leadership. og folket vil gjøre seg kvitt sitt lederskap. And it was at that point Og det var på det tidspunkt God says, fine, Gud sier ok, don't like the leadership, og de vil gjøre seg av med don't lederskap. like what I've given you, De liker ikke det som jeg har gitt dem. no problem. Ingen problem. Then I'm just going to kill all of you. Men da skal jeg bare ta livet av hele bunten. And that's why I like God. Og det derfor jeg liker Gud. It's exactly why I like God. Det nøyaktig derfor jeg liker Gud. You know why? Vet du hvorfor? Because he takes it, Fordi han tar det, and he takes it, og han tar det, and he takes it, og han tar det. but then one day, Men så en dag, he ain't taking it no more. så klarer han det ikke lenger. And everybody that came to church that day picked the wrong day to go to church. Og alle som kom på møte den dagen, de valgte feil dag å komme på møte på. Because now God's going to kill them. For nå kom Gud til å ta livet av dem. And I thought about that. Og jeg har tenkt over det. You know what I've been praying? Vet du hva jeg har bedt? One more time. En gang til. One more time. En gang til. I wish God would come down Så skulle jeg ønske at Gud kom ned and just kill all the complainers in church. og Just kill bare them. ta livet av alle de som klager i menigheten. That'd be good, wouldn't it? Det ville jo være kjempebra, sant? Now we have to do it on Sunday morning because they don't come back Sunday night. For han må nødt for å gjøre det en søndag formiddag, fordi vi ikke kommer tilbake søndag kveld. So he's going to have to do it in the morning. Så han må nødt for å gjøre det på morgenen. That'd be an interesting time, wouldn't it? Det ville vært en interessant tid. Ville det ikke vel? And just for the record and for the tape, Og bare for kassetten sin del, especially for those of you listening by tape, spesielt dere som lytter på kassetten, because you're just too busy to come tonight. fordi at du har det bare litt for travelt til å være her i kveld. I understand. Og det kan jeg forstå. Just for the record, Bare for tapen sin del, God answers my prayers. så svarer Gud på mine bønner. I just thought some of you should know that. Jeg bare tenkte at noen av dere burde vite det. Something to think about. Det noen ting å tenke over. So you've got Moses and Aaron up here, Så du har Moses og Aaron her oppe, several million Jews, flere millioner jøder der nede. and I don't know any other way to explain this, Og jeg vet ikke noen annen måte å forklare dette på. but a wave of death Men en starts to come across the crowd. dødsbølge begynner å komme over hele forsamlingen. And if you read this very closely, Om du leser dette her veldig nøye,
the Bible says that 14,700 people started falling over dead. Så står det at 14.700 mennesker begynte å falle døde om. Now I'm going to stop there for just a minute. Og vi skal stoppe der et lite øyeblikk. I know some of you are waiting for the rest of the story, but we're going to stop here for a minute. Jeg vet at noen venter på resten av historien, men vi skal stoppe her et øyeblikk. I said Jeg sa 14,700 people started falling over dead. 14.700 mennesker begynte å dette dø om. Does that connect with you at any level? Kobler det med deg på noe plan? Probably not. Sannsynligvis ikke. You know why it can't connect? Vet du hvorfor det ikke kobler? Because you don't have a point of reference for that. Fordi at du har ingen referansepunkt til det. What I just told you, Det jeg akkurat sa til deg, and I don't say this to be unkind, it's not being mean. og jeg sier ikke dette her for å være stygg eller vond mot deg. What I just told you can be no more than a biblical statistic for most of you. Det kan ikke være mer enn en bibelsk statistikk for de fleste ut av dere. Because you really don't have a point of reference for that, do you? Fordi at en har ikke virkelig et referansepunkt til akkurat det. After seeing 21 people murdered in New York, Og etter å ha sett 21 mennesker myrdet i New York, I've got a little bit better point of reference now than what I did. så har jeg litt mer referansepunkt nå enn det som jeg hadde. You ever watch a man burn to death? Har du noen gang sett et menneske brennes til døde? You ever smell burning flesh? Har du noen gang luktet brennende kjøtt, menneskekjøtt? If you have, Om du har det, you will never forget it. så kommer du aldri til å glemme det. It is a smell that's very unique in and of itself. Det er en lukt som er veldig unik. We were changing the transmission in one of our buses back in Brooklyn. Og vi gjorde noe med en av våre busser i Brooklyn. We were locked in the yard. It was a chain link fence. We were laying under the bus and we saw a couple of drug dealers fighting across the street. Vi måtte gå hjemme oss under bussen, og vi så noen sånne narkotikalanger som holdt på andre siden av gata der. And I mean in a second, Og i et øyeblikk a guy came out of a side door, så var det en som kom ut av en sidedør, poured gasoline on the one guy og han helte bensin over den ene mannen der. and set him on fire. Og så tok han og tente på. I watched that man literally burn to death on the sidewalk. Og jeg så den mannen bokstavelig talt brennes til døde på fortauet. When you're that close to it, folks, Og når du er så nær til det, folk, it changes the way you think. så forandrer det måten du tenker på. See, I live two lives. Du skjønner, jeg har levd 2 liv. Now, usually when a preacher says that, that's not a good thing, so I need to explain it. Og vanligvis som en predikant så er ikke det bra å si noen ting sånn, så jeg skal forklare det. I have this life, Jeg har dette livet, my conference life, my television life, mitt konferanseliv, mitt TV-liv, my writing books life, og mitt skrive bøker-liv. and that's a very real part of my life. Og det er en veldig virkelig del ut av mitt liv. But I have another life that most of you will never see. Men jeg har et annet liv som de fleste av dere aldri vil se. It's the life I live back home. Det er det livet som jeg lever hjemme. It's the eating dinner with the homeless guy's life. Det er å spise middag med de hjemløse livet. It's the driving the bus to pick up the kids for Sunday school life. Det er livet med å kjøre bussen og plukke opp barna til søndagsskolen. It's the living in the warehouse life. Det er å leve i lagerbygningen livet. And sometimes those worlds collide. Noen ganger så kolliderer de verdener. Yeah. I know how, I'm going to pick my words carefully here. I know how to function still in this world. I can still do this, okay? Jeg vet hvordan jeg skal fungere i denne verden. Jeg vet hvordan jeg skal gjøre det. But not as well as I used to. Men ikke så bra som jeg brukte å gjøre det. This isn't as easy for me to live in this as it used to be. Det er ikke så lett for meg lenger å leve i denne verden som det brukte å være.
You might have seen it on CNN. Du har kanskje sett det på CNN. They were doing like an American expose on the inner city problems in the States. De gjorde en reportasje på problemene i den indre bydelen i New York. One of the little girls that goes to one of our sidewalk Sunday school sites Og en av disse små jentene som kommer på en av våre søndagsskoler, came home from Sunday school. hun kom hjem fra søndagsskolen. They actually used the word Sunday school on CNN. It's pretty rare. Og de brukte faktisk ordet søndagsskole på CNN, og det er veldig, veldig sjelden. Her father was a mid-level drug dealer up in the Bronx. Og hennes far, han var en sånn middelmådig narkotikalanger i Bronx. And the little girl came into the apartment, Og den lille jenta kom inn i leiligheten, and her dad was cutting a kilo of cocaine. He had solid. He was cutting it up into putting it in vials to sell it. og hennes far holdt på å kutte opp kokain i små biter, sånn at han kunne selge det. And the little girl says, "Daddy, you shouldn't be doing that. We learned that in Sunday school." Og den lille jenta sier, pappa, du burde ikke gjøre sånn, for det har vi lært på søndagsskolen. And the father just flipped out. Og faren bare flippet ut. He goes into his daughter's bedroom, Og han går inn i sin datters soverom, and she has this little kitten, little baby cat, little kitten she kept in a box under her bed. og hun hadde en liten kattunge som hun hadde i en liten eske som hun hadde under senga. The father takes the kitten, puts it next to the kilo of coke on the table. Og så tar pappaen denne lille kattungen, setter han ved siden av kokainen på bordet, He cuts the head of the kitten off with a knife, og så kapper han hodet av denne lille kattungen med kniven sin, and then he takes the head of the kitten og så tar han hodet til kattungen, and tries to stuff it in the little girl's mouth. og så prøver han å trykke det ned gjennom halsen på denne lille jenta. I don't live where you live, folks. Du skjønner, jeg lever ikke der som dere lever. I've just made different choices. Jeg har bare tatt annerledes valg. Doesn't mean anybody's right or wrong. It just means we've made different choices. Betyr ikke at noen har rett eller galt, det er bare det at vi har gjort ulike valg. I've chosen to live there for the last 21 years. Jeg har valgt å bo der de siste 21 år. When you... No. For those of you that watched the September 11th bombings, For dere som så på 11. september når det ble bomba, you don't see, and you didn't see, and you will never see du så ikke, du vil ikke se, du kommer aldri til å se everything that has happened there. alt det som har skjedd der. And it's probably just as well. Og det er kanskje like så godt. When you watch people Når du ser mennesker jump out hoppe ut from a 100-story window fra 100. etasje, and they hit the sidewalk, og så slår de i fortauet, that doesn't go away from the people that saw it that day. det forsvinner ikke vekk fra de folkene som så det den dagen. You know why the whole perimeter of that thing now is cut off? You know why they won't let people around there, not even to take pictures? Vet du at nå hele det området det er avsperret. De vil ikke ha noen inn der, de får ikke lov til å ta bilder en gang. It's been 3 months, folks. Det er 3 måneder nå, folkens. You know what a body looks like after 3 months? Vet du hvordan en kropp ser ut etter 3 måneder? You know what happens when you try to pick it up? Vet du hva som skjer når du prøver å ta det opp? The Environmental Protection Agency did a study last month of the air that these rescue workers were breathing. Og de gjorde en undersøkelse, som miljøundersøkelse, angående den lufta som en pustet inn i det området. You know what they were breathing? Vet du hva de pustet inn? Concrete dust, Det er obviously. betongstøv, det er jo klart. Metal dust, steel dust, Og det er stålstøv, asbestos dust. asbeststøv. You know what else? Vet du hva mer? Bone dust. Beinstøv. Bone dust. Beinstøv. These people were incinerated, folks. Disse her folkene, Hæ? De ble brent. Incinerated. De ble fullstendig brent. If the American people Om det amerikanske folk would actually see what happened, ville faktisk se hva som skjedde,
we'd have anarchy in our country. så ville vi hatt anarki i vårt land. They want bin Laden so bad now they can't stand it. Would it be 20 times worse if they actually saw what happened? De vil ha bin Laden nå så voldsomt, men det ville vært 20 ganger verre om de hadde sett hva som virkelig skjedde. So what makes that feeling? Så hva er det som får da denne her følelsen? I'll explain it to you. Jeg skal forklare det for deg. You see, when you're close to the urgency, Du skjønner når du er nær til disse behovene. when you are so close to it, you can smell it. Når du er så nær til det at du kan lukte det. When you're so close to it, you're looking right at it. Og når du er så nær til det at du ser rett på det, The urgency changes you. så forandrer den nøden deg. Why do you think I still live where I live? Hvorfor tror du at jeg fremdeles bor der som jeg bor? Let me explain that. La meg forklare det. See, I do too many conferences. Jeg gjør for mange konferanser. I'm on television way too much. Jeg er på TV mye for mye. I'm around Christians way too much. Jeg er med kristne mye for mye. It's not healthy to be around Christians as much as I'm around Christians. Det er ikke sunt å være med kristne så mye som jeg er med kristne. See, because what happens when you're around a certain element for a certain length of time, For du skjønner, når du er i et visst type element i en viss tidsperiode, and that's all you know, og det er alt det du kjenner til, you start thinking the whole world's like that. så begynner du å tenke at hele verden er sånn som det. And it's not. Og det er den ikke. Moses and Aaron are watching these people die. Og Moses og Aaron, de ser disse menneskene dø. These aren't people that they didn't know. Dette her er ikke mennesker som de ikke kjente. They're watching these people die right in front of them. De ser disse menneskene dø rett foran sine egne øyne. Now watch what happens next. Og se hva det er som skjer nå. Moses turns to Aaron Moses vender seg til Aaron, and he says, do something. og han sier, gjør noen ting. See, that's what the urgency does. Og du ser, det er det som nøden gjør. The urgency forces you to respond. Nøden tvinger deg til å gi en respons, gjensvar. Those 343 firefighters that died, De 343 brandmennene som døde, they were going up de var på vei opp, while everyone else was coming down. når alle andre var på vei ned. You with me? Er du her? Boy, we should get this. Jeg skulle ønske du virkelig får tak på When you have det. trained yourself Når du har prøvd deg selv to move til å bevege deg, to the urgency, til å bevege deg mot nøden, your whole line of thinking changes. så hele din tankerekke forandrer seg. He says, do something. Han sier, gjør noen ting. Now watch this. Følg med på dette. Aaron grabs a censer. Og Aaron, han tar det her røkelseskaret. Since it was about a 3.5 foot brass rod. Sometimes it had 1 cup, sometimes it had 3 cups. Og dette her røkelseskaret, det var en svær brei sag. He grabs the censer Og han tar tag i dette and he runs over to røkelseskaret. the altar where the fire is. Og han springer over til alteret der som ilden er. And he takes that censer like this. Og han tar denne her tingen sånn som dette. And he scoops up some fire from the altar. Og så tar han og graver fram noen kål ifra alteret, noe ild. And he runs out Og han springer ut into the crowd where the people are dying. og inn i menneskemengden der folket holder på å dø. You still got your Bible open? Har du fremdeles Bibelen din åpen? Look at that 48th verse of the 16th chapter. Se i vers 48 i det 16. kapitlet. He runs to the altar. Han springer til He alteret, grabs the fire. og han tar ilden, And then he runs out into the crowd where the people are dying. og han springer inn i mengden der menneskene holder på å dø. And that 48th verse says it. Og i vers 48 så står det, It says, and he stood between the living and the dead. det står han sto mellom de levende og de døde. And where he stood, the death stopped. Og der han sto, stoppa døden. Now the question the Baptist pastor asked me was what? Og spørsmålet baptistpastoren stilte meg var, Do you think one person can make a difference? tror du en person kan gjøre forskjell?